Og jeg kommer til å dele inn den timen her, eller den, kanskje den timen her, men i hvert fall den timen her, i to. Det er da at jeg kommer til å si noe selv først, litt generell orientering, og kanskje faktisk ta en viss grad av repetisjon også faktisk, oversiktsrepetisjon. Når jeg har sagt mitt, så er det deretter ordet friske til å si slik at dere kan spørre de spørsmålene dere ønsker, og det dere lurer på, og dere kan få lov å spørre også underveis selvfølgelig når jeg repeterer. Så det kan hende vi også tar oss en pause innimellom her. Det kan godt hende. Så vi tar et kvarters pause om en liten stund. Men da vil jeg starte og bare si at sånn ser første siden ut, sånn som den alltid gjør. Og det her er jo den eksamen fra, hovedeksamen fra i fjor. Og vi ser de generelle rådene her gjelder også for i år at kladdark, det trenger du ikke levere inn, men hvis dere vil, for å spare litt tid, men det er dere som bestemmer da, så kan dere bare ta og føre rett inn med en gang. For at hvis dere først skal kladde og så skal føre inn, så tar det ikke alt dobbelt så lang tid, men det var ikke så langt unna. Så dere får mer enn nok ark med eksamensvaktene, så bare prøv å føre rett inn, og hvis det ikke går, så bare kaster du det og begynner på nytt igjen. Det kan hende at det lønner seg i forhold til tidsbesparelse, men dette er jo dere som bestemmer i forhold til hva dere synes er best selv. Men det kan være lurt å bare prøve å føre rett inn. Ja, punkt to her. Ikke gå før tiden. Bruk alle fire timene. For jeg ser det at tidligere så er det jo, de fleste sitter jo tida ut, men altså det er en del som går etter tre timer, og kanskje tre og en halv. Men jeg vil anbefale dere, sitt tida ut. Om dere blir ferdige før fire timer, gå igjennom så du er sikker på at svaret er rett. Ikke gå etter tre timer. Det er godt anvendt tid å konsentrere dere de fire timene der nå. Så bruk tida godt. Også i år er det totalt fire oppgaver. I gjennomsnitt har du da altså en time per oppgave. Men i år jeg tror jeg har uthevet ordet gjennomsnitt. Fordi at noen oppgaver er ganske kort, sånn ABC-oppgave. Og en annen oppgave er ABCDEFG, altså mer alfabetet. Slik at en oppgave vil dere bruke veldig kort tid på, og en annen som er mye større vil dere selvfølgelig bruke mye lengre tid på. Men det er fire oppgaver. Og de oppgavene de spenner over absolutt det meste av pensum. Så er det, hvis vi går og ser litt på oppgaver her fra i fjor da, som, kanskje, som vi gikk gjennom på, som vi gikk gjennom siste uke i undervisningsuke, så ser du også at det er veldig mange fotnoter i fjorårets hovedeksamen. Som for eksempel her, hvis dere ser dette, så ser dere her det står en nier, så ikke miss disse små fotnotene, for da står det helt nederst i dette tilfellet, da, og det gjør det de fleste tilfellene. Her. Da står tipsene nederst. Og jeg har veldig mye fotnoter i år. Ikke miss dem. For denne eksamen her, med og uten fotnoter, det er litt vanskeligere uten fotnoter. Og jeg har gjort sånn som dere ønsket. Jeg hadde en del fotnoter for å hjelpe dere i gang. Så dem må dere ikke misse. Så sjekk så små tallene som står der, og så da står fotnotene nederst i akkurat samme stil som øvingene. I akkurat samme stil som alle andre eksamensoppgaver som vi har laget i det faget her. Så har jeg lyst til å faktisk gå litt inn på løsningsforslaget. Og hvis vi ser på nesten så vi ikke bryr oss så mye om oppgaven her, jeg vil bare vise dere løsningsforslaget. Hovedpoenget her er at så å si alle oppgavene, og så å si svaret på alle oppgavene, er veldig kort. Og for å bare konkretisere det her nå, så ser vi at oppgave 2a her, det er en tolkning i dette tilfellet, og det er en linje, en setning. Ja, kanskje to da.
Hvis vi ser på oppgave C her, som å finne en og-sannsynlighet, så det å bruke definisjonen av sannsynlighet, og det en setning. Jeg kunne lett fått dette her på en setning. Hvis dere gjør en oppgave, så setter jeg litt ekstremt av, da dere gjør liksom 2,5 sider, da kan dere ha en mistanke om at da sannsynligvis noe som feil. For når vi har mange sånne deloppgaver, sånn som vi har hatt i alle øvingene, sånn som vi har hatt på alle tidligere eksamensoppgavene, da har vi ikke tida, skal til å si, til at hver enkelt deloppgave 2 sider. Så de veldig kort. 1, 2, kanskje 3 linjer. Det eneste, og det skal vi komme litt tilbake til senere, det eneste som litt langt, det vil jeg si det der omvendt tabelloppslagoppgaven som har med normalfordeling å gjøre. Når vi må gå fra x-verden til z-verden og gjøre omvendt tabelloppslag og sånne ting, da det et par linjer. Da er det litt mer enn 2-3 linjer, men det skal vi komme tilbake til. Det kanskje en av de få oppgavene som hva jeg skal si, litt lang. Og jeg skal presisere hva jeg mener med litt lang etterpå. Hvis vi bare heller oss her faktisk en liten stund til, så ser dere, jeg har veldig lyst at dere så å si alltid skriver opp bokstavformelen først. Du kan få svaret ved å si at og-sannsynligheten er bare 0,70 ganger 0,05, så blir 0,035. Det er svaret. Men hvis vi går rett derifra og dit, og hopper over det leddet her, da blir ikke så happy, skal jeg til å si. Men dere får rett svar, men om dere har gjort en feil, så gir dere med ingen mulighet til å forsvare en eventuelt goodwill. Men hvis dere har rett formel, og tenkt rett, men litt, kanskje bare skrev inn feil på kalkisten, da tenker jeg, man tenker at det er ikke så farlig. Man får ikke full pott, men det gjør man ikke langt unna. Så en god tommelfingerregel er det siste dere gjør i oppgave er å sette inn tall. Så det venter vi med til det bitter enn. Ja, og det samme ser vi her. Her addisjonssetninger. Og det også en sånn veldig sånn gjengangersak. At her ser du addisjonssetninger. Så her skal vi finne eller. Og det som setninger som binder sammen og eller, det addisjonssetninger. Men da ser vi her at for å regne ut en eller her, så må vi ha og som er herifra. Og det fant vi i foregående oppgave. Så når vi gjør oppgave A, B, C, D, E, F, så er det sånn at kommer vi litt nede i oppgaven, så er det sånn at da er det ofte sånn at vi trenger det vi har funnet ovenfor. Slik at dere må ha et våkent øye for to ting. Punkt 1. Hva er oppgitt i oppgaven? Jo, det er oppgitt pam, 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 pam. Og i tillegg til det, så har vi oppgave A, B og C funnet for eksempel og-sannsynligheten, betinget sannsynligheten, eller andre ting som vi trenger i oppgaven litt lenger ned. Ja, det han spør om er et veldig godt spørsmål. Han spør om følgefeil. Om en feil i oppgave tidligere vil forplante seg ned. Men som regel da, så får du bare, bruker jeg å være snill i den sammenheng, og si at da får du bare feil på den du faktisk går feil på, og det som blir følgefeilen, der jeg veldig snill. Der kan du faktisk få mer eller mindre full pott, selv om du har brukt et feil svar fra tidligere oppgave. Hvis du hadde løst den oppgaven lenger ned riktig. Så jeg veldig snill med følgefeil. Men det jeg kan si da i den sammenhengen er at, la oss si da, sånn som her, at vi trenger den der og-sannsynligheten 0,035. Det jeg kan gjøre da, er å si da at oppgaven foran er at, jo, vis at og-sannsynligheten er 0,035. Jeg kunne lage en sånn visat oppgave. For da, og grunnen til det, er at hvis de gjør det, er det en sånn visat oppgave. Da vet de at dere vet at dette her er 0,035,
Og når dere da i neste omgang må bruke den, så vet jeg at dere har rett svar. Ja, det er et godt spørsmål. Hvis vi ser på akkurat det der, og litt konkret her, hvorfor skal vi ikke bruke en spesielle addisjonssetninga? Hvorfor må vi bruke en generelle? Det er et godt spørsmål. Vi kan kun bruke den spesielle hvis vi vet at hendelsene eller begivenhetene B1 og B2 er hva for noe? Disjunkt, ja. Men det vet vi ikke her. Og hvis vi ikke står eksplisitt at B1 og B2 er disjunkt, hvis vi ikke står eksplisitt, så kan vi ikke anta at de er det. Og da må vi bruke en generelle som alltid gjelder uansett. Så det er et godt spørsmål. Det sto ikke noe om disjunkthet i en oppgave der. Og når det ikke står noe om det, da må vi kanskje til anta det verst tenkelige. Og det verst tenkelige er det at de faktisk er, kan ha litt overlapp. Så det var et godt spørsmål. Hvis vi går litt videre her, så ser vi det at, ja, og hvis vi ser igjen her da på så her oppgaven her, så ser vi at vi går aldri på rett på tall. Vi har, jeg vet ikke om vi skal kalle det her to linjer da, bare de som ville ha det på to linjer, jeg kunne lagt det på en linje, så det veldig kort. Men du ser først bokstaver og så helt til slutten i tallet, og da blir det veldig enkelt. Ja. Skal vi se, hva var det i oppgaven her? Hva X, hva det var for noe av det? Dette var en oppgave med tilfeldig antall trekk i en antall overtrekk i bankkonto. Og denne X-en her, antall overtrekk, det kan minst være null. Altså det går ikke an å snakke om minus 3 overtrekk, det gir ikke mening. Så den her, den er positiv eller lik null. Så det jeg kan si da, det er det at P av, la oss bare ta et eksempel. X er lik null pluss P av X er lik 1 pluss P av X er lik 2 pluss P av X er lik. Ja, og sånn som det her kan du faktisk, i prinsippet da, så kan du ha uendelig antall overtrekk på en konto i prinsippet. Det er ikke noen begrensning her i prinsippet i hvert fall. Hvis vi summerer alle sannsynlighetene her, hva må det være? 1. Alltid. Og det finnes ikke ett unntak i hele verden. En komplett sannsynlighet som summerer over hele utfallsrommet omega må alltid være, og det finnes ikke et eneste unntak, det må være 1. Hva er den summen der? Den ligningen der, som er den ligningen der. Forstår dere hvor den her kommer fra? Opphavet til den ligningen der, som kanskje ser litt vanskelig ut, er en minus etter andre. Den stammer bare fra det enkle faktum at en sum av enhver gyldig sannsynlighetsfordeling er 1. Og fordi at en sum av enhver gyldig sannsynlighetsfordeling er 1, da følger dette her etter to linjers regning. Dette kan vi i oppgaven bruke direkte.
For hvis vi nå skal finne, for det vi det kunne gjort det her på to måter. Vi kan finne p av x større enn 1 ved å faktisk summere alle disse der. Og la oss si da at en kunde har 10 000 overtrekk, bare for å si det. Så det som et eksempel, så må vi summere 10 000 summer her nå. Og det rekker dere ikke på 4 timer. Men det å summere 10 000 sånne, det er det samme som å bare ta en og summere bare den ene. Sannsynligheten for at det ikke er overtrekk. Så dette her, den ligningen her, den er enormt arbeidsbesparende, for da i stedet, hvis du skal finne denne, for det er jo den de spør om, og den sannsynligheten der, den er 43%. Den er 43%. Så det jeg kunne ha summert den pluss den pluss den pluss den pluss den, som er ganske mye arbeid. Men det jeg da kan gjøre, fordi at vi har den sammenhengen her, så slipper vi bare med å ta en sum, som blir 1 minus 0,57, og svaret blir 0,43. Men dersom jeg hadde summert, så har jeg også fått 0,43, men det er jo 10 000 mer ganger arbeid. Så den ligningen her, ser du, den kan jeg bruke rett frem. Du trenger ikke å utlede den hver gang, altså. Den er såpass velkjent at den smeller vi opp med en gang. Men jeg vil at dere skal forstå hvor den kommer fra. Og den kommer rett og slett herifra. X eller X stokk var, hva betyr det der, stokk, på norsk? Hva det står for stokk? Stokastiske og tilfeldig, det er riktig. Så en tilfeldig variabel. Det vi ofte skal finne, vi kan nesten skrive opp på tavla nå, det vi kan finne, og det vi kan finne på å spørre om i den sammenheng her nå. Det er nesten bare det her, men nå er jeg veldig grov da. Nesten bare disse her vi kan spørre om i den sammenheng. Men det er litt mer spesifikke, det kan være flere eksempler i den sammenheng. Hvis vi spør om en sånn synlighet P, ja, hvis vi spør om et annet spørsmål, det her med normalisering og standardisering, å gå fra X-verden til Z-verden, gjelder det i P-sammenheng, E-sammenheng, varesammenheng, eller alle av dem? Bare P, ja. Det er rett. Så det å standardisere og gå fra X-verden til Z-verden, det gjelder i denne sammenheng. Det er når vi er her og spør om en P-sannsynlighet, det er da vi kan snakke om å gå fra X-verden til Z-verden og så videre, og tabelloppslag. Og inni her så kan det være to hovedforskjellige ting, nemlig en ren sannsynlighet med tabelloppslag, eller det andre som er omvendt tabelloppslag. Så tabelloppslag og omvendt tabelloppslag, det ligger her. Det ligger her. En, der er det to ting jeg har lyst til å si. Så hvis vi deler inn det her i to, da skal vi kanskje ta og gjøre det litt mer sofistikert, så vi tar litt mer oversikt. Skal vi se. Vi tror vi vil gjøre det sånn i. Stokastisk variabel 1, så har jeg P der, og så har jeg 2, og så har jeg E der, og så har jeg 3. Kanskje vi sa det her da, etterpå. Men P, hvis vi tar P'en først, så kan det være P av X er større eller lik 7, for eksempel. Da ser vi at det er større enn her. Og det må vi fikse, for det som står i formelsamlingen,
hvis den her er hva for noe? For å bruke x-verden til z-verden, hvilken fordeling må x-en ha da? Normal, ja. For det vi kan si faktisk, jeg tror vi heller gjør det sånn. Det to måter her. P, så A og B. Explicit fordeling. P-en her, en sannsynlighet P, kan være gitt på to måter. Hvis det er gitt ved en tabell, sånn som for eksempel... sånn som for eksempel her, så er det bare å summere ting på en vanlig måte. Da er det bare å, skal vi da, sannsynligheten for at x er, skal vi se, større eller like 1, var det? Det var samme som 1 minus p av x er mindre eller like 0, som er like 1 minus... Det er det samme som 0, 0,57, som er 0,43. Så er det tabell, så er det sånn som dette var det. Da er det rett fram. Men så kommer vi litt lenger ned her. Og her var det for gjennomsnittet da. Og vi skal finne for eksempel P av x bar... Jeg vet ikke om jeg hadde et spørsmål om det her, ja. Ja. P av x1 pluss x2 pluss x3 pluss opp til xn er større enn 400. Så her er den p vi skal finne. Det er en p vi skal finne her, men nå skal vi ikke finne det bare for en enkelt x, vi skal finne det for en sum av hele gjeng med x'er. Og jeg husker ikke hva n var her, er det noen som husker det? 500. Ja, og jeg tror de hadde 500 kunder, Sparebanken Møre. Og da er spørsmålet, er x1 da, hvis vi ser det her, det er antall overtrekk i en bankkonto. Så det her er antall overtrekk som kunde 1 har, antall overtrekk som kunde 2 har, antall overtrekk som kunde 3 har, og antall overtrekk som den siste og 500. Kunden har. Så dette her er den totale antall overtrekk som forekommer i Sparebanken Møre når vi summerer alle sammen. Men... Det er jo en P vi skal finne i begge sannsynligheter, begge sammenhenger. Det er jo en sannsynlighet i begge oppgavene her, A og B. Men hvordan skal vi løse dette her da? Skal vi løse det med tabell, eller hvordan gjør vi det? Den summen her, la oss bare kalle den y, just for fun, la oss bare si det. Når jeg sier tabell, eller eksplisitt, så er det altså en tilhørende p-en som har det. Så hvis vi gjør det her, så skriver jeg her, tabell, at denne x-en, den har en p, og den p-en gitt ved tabell. Denne x-en har en p, og den p-en gitt ved tabell. Så det betyr at den x-en her, når jeg sier tabell og hans stokastiske variabel, da mener jeg at den p-en tilhørende den x-en er gitt ved tabell. En hver stokastiske variabel har en p. Og kan du snakke om noe annet? En hver stokastiske variabel har en p. Og veldig enkelt sagt, en p kan enten være gitt ved en tabell, erfaringsbasert for eksempel, eller at vi kan modellere det med en eksplisitt sannsynlighetsfordeling, som for eksempel Poisson, binomial, normal eller hypergeometrisk.
Så det må være enten tabell eller eksplisitt. Og hver enkelt av disse x-ene her, dem gitt ved tabell. Men så kommer det store innestatistikk, som er, hvis det en ting dere skal huske på i det kurset her, som dere blir stoppet på gata og spurt av en fremmed person, som kommer og spør, hvis den gitt ved en tabell, tabell, hva er da den p-en til summen av dem gitt ved? Det har jeg lyst til at dere skal svare på. Gitt at p-en tilhørende den, den og den og den er tabell, altså tabell, hva er da denne? Den er? Nei, den er ikke 1. For det er bare sannsynligheter som kan være opp til 1. En stokastisk variabel kan være alle mulige verdier. For en x, det er antall overtrekk i en konto. Det kan være 3, 4, 5 overtrekk i en konto. Og skal vi summere, kanskje han har 3 overtrekk, han har 7 overtrekk, og han har 0 overtrekk. Og han siste her nå, han har 25 overtrekk. Så summen av dette y-en her blir jo et kjempestort tall. Det behøver ikke å bli. Men sannsynligheten kan bli det. Det er riktig. Men altså, x-en er tabell. Summen av mange tabeller, det gir at summen av dem, y, er hvilken fordeling? Ja, bra. Det er rett. Hvilke læresetning eller teorem er det dere da henviser til som begrunnelse for at den der er normal? Ja. Hva står CLT for? Ja, sentralgrenseteoremet, eller central limit teorem, som det heter på utenlandsk. Det er helt riktig. Så la oss ta en liten test på akkurat det her. Skal vi se, hvis du gjør... Er det på del 2 dette, kanskje? Som er CLT. Det her er sentralgrenseteoremet, som står... Nei, jeg skal ta det opp selvfølgelig i formelsamlingen. For dette er det vi får ha med oss. Og det står på side 54. Og jeg skal ikke gjøre noe... Dere trenger ikke slå opp på det her akkurat nå, men det som er hovedpoenget her, og det er mange forskjellige måter å omformulere og formulere sentralgrenseteoremet på. Et er her nå, og da ser vi her at dersom vi tar bare og deler på n her, og deler på n her nå, da får vi gjennomsnittet. Da blir dette gjennomsnittet. Men den der n der, det er bare en konstant som du deler på alle på, og det er egentlig ikke hovedpoenget med sentralgrenseteoremet, det er at det er gjennomsnittet. Det som er hovedpoenget i sentralgrenseteoremet, det er at dersom vi summerer bare mange nok sånne x-er, og da med x-ene er like og uavhengig og så videre, og bare summerer mange nok her, så vil denne her bli normal. Så det om vi deler på n eller ikke, slik at vi får et snitt, det betyr ikke så mye, og det er ikke det som er hovedinnholdet i CLT. Men det er bare... ofte hensiktsmessig å formulere på den måten, og vi har presentert det på den måten, men det er mange forskjellige måter å presentere CLT på. Så hvis vi går tilbake igjen til vår oppgave, vi får se om vi finner noe, så ser du her at det vi faktisk skal finne, det er ikke noe n her nå. Vi skal bare finne noe summen av x1 pluss x2 pluss x2, pam, er større enn 400. Så det er ikke så veldig farlig, men en hovedtingen til sentralgrenseteoremet er det faktum at bare vi summerer mange nok sånne, så blir summen av dem til slutt normalfordelt.
Hvor mange man vil summere sånn cirka som en tommelfingerregel, det varierer fra situasjon til situasjon, men bare som en grov tommelfingerregel, hvor mange sånne forskjellige x'er må vi være for at denne skal være normal? Grovt sett 30. Men det varierer litt fra situasjon til situasjon. Og det vi da ser, hvis vi ser på denne oppgaven her på eksamen, så står det her som en typisk oppgave. Hvilken fordeling tilnærmet da? For det er en tilnærming dette her, men en veldig god sådan. Hvilken fordeling er det rimelig å anta at x-bar har? Eller kunne han så spurt, hvilken fordeling er det rimelig å anta at y har? En over n er ikke så farlig. Og da ser vi, hvis vi går igjen da, litt brutalt og direkte på løsningsforslaget, så ser vi hva på jakt etter da. Da er det tre ting som var oppfylt for at dette her, for at vi skal ha belegg for å si dette. Og de tre tingene er, x-en må være uavhengig. Punkt to. De må ha samme sannsynlighetsfordeling, alle x-ene. Det betyr at denne tabellen, denne tabellen, denne tabellen og denne tabellen må være den samme. Altså hvis den har hatt en tabell, og den har hatt en helt annen tabell, da har ikke det her, da gjelder ikke dette. Men det var jo det vi sa i denne oppgaven her, nemlig at hver enkelt av x-ene har en tabell, og dette er tabellen for alle x-ene. Hver enkelt kunde har samme tabell. Hver enkelt av 500 kundene har samme tabell. Og at vi gjør et tilstrekkelig antall, fast antall forsøk, som er et fikst antall og et bestemt antall, og et forsøk her, det er antall kontoer i Sparebanken Møre, for de har 500 kunder. Så et forsøk, det er et veldig vidt begrep i sentralgrenseteoremet. I dette tilfellet så er antall forsøk faktisk det samme som antall kunder. Så forsøk er et vidt begrep, men det må være fast. Og hvis vi nå går tilbake igjen til formelsamlingen vår, så ser vi at dette er måten sentralgrenseteoremet er formulert på. Og da skal vi finne igjen dette. Kan alle slå opp på side 54 i formelsamlingen? Ta opp formelsamlingen. Side 54. Og la oss se om vi finner igjen disse her tre. Hvor er det første? Og det første kriteriet, der står det uavhengige. At alle x'ene er uavhengige, så der er enerkriteriet. Og at de har samme sannsynlighet. At de har samme sannsynlighet for deg. Alle disse er like. Og det behøver ikke være tabell heller. Det det faktisk kunne ha vært, det er at det her, hvis dette har vært på så er dette normal. Det jeg sa nå har jeg lyst til å repetere. For jeg tror at 20% av dere observerte det jeg sa nå. Hvis denne er binomisk, så er denne normal. Så det behøver ikke være tabell på den siden her. Det kan være bare det er det samme, whatever it is, bare det er det samme. Så vil summen av sånne ting føle senere bli normal, selv om dette er hyper normal. På så, normal. Tabell, normal. Så det var kriteriet 2. Og så står det vel litt sånn kryptisk her, at n er stor og så videre, så det står ikke så eksplisitt her kanskje. Så hvis dere vil, så kan dere nå bare i formelsamlingen, så kan dere bare skrive ned de tre eksplisitte her, men de står her egentlig mellom linjene. Men side 54 i formelsamlingen. Formelsamling. Side 54, så har du 1, 2, 3 kriterier,
Og de står jo der, men vi kan skrive det ned eksplisitt, det er lov å gjøre. For det at, som sagt, på side 54 i formelsamlingen, der står det, ja, på en formulert på en litt rar måte, og som sagt, her står det formulert med en sånn gjennomsnittsmåte, med at vi deler på en over en, og det er heller egentlig ikke noe big deal. Man måtte ta et valg, og gjøre det samme som boka gjør. Så de tre kriteriene som er oppfylt, eller må være oppfylt for at vi skal ha belegg for å si at den y-en her er normal, er pam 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 pam. Ok. Så, nå har jeg bare rotet meg litt på, så jeg visker vekk det her, for det var en lang digresjon. For vi må prøve å komme back on track. For det vi sa her, at hvis det er tabell, så er det veldig enkelt. Men hvis det er sånne ting som dette her, da blir den her, går som normal. Og da kan vi snakke om normalisering og standardisering fra x-verden og til z-verden. Så det, selv om dette er oppgaven å spørre om p om, og her er oppgaven å spørre om p om, så er dette helt to forskjellige oppgaver. Og denne her, den er litt lang. Og her, det her er kanskje noen av de lengste oppgavene vi har, for da må jeg normalisere. Og det betyr at vi må bare omforme den der kurva vår, en normalfordeling, p av x lik x, her nå, den kan typisk se sånn ut, det er en normalfordeling. Og når den går over til i x-verdenen, og når den blir normalisert, så ser den sånn ut, når du har z der, og p av z lik z. Så det vi har gjort her, først så har vi tatt og flyttet den her inn til sentrum, og så har vi skrist den sånn at den bredden der er lik hvor brei en akkurat der. En, ja. Og hva er da forventningen her nå, på den her? Null, ja. Altså e av z, eller ikke null. Altså, vi har bare tatt den til origo. Det er det å normalisere. Og her, denne, finner vi tabell. Og det er derfor vi har et stort nummer ut av å gå fra x-verden til z-verden, er det at hvis vi bare gjør det, så har vi tabelloppslag på den her. Men her er ingen tabell. Og da må vi eventuelt regne ut en integral, da. Men matematikk er ikke et tema i det kurset her. Så derfor så gjør vi litt workaround, og den workarounden er at, ok, hvis vi bare presser og skviser litt på den der, og gjør det sånn, så er det her et rendyrket tabelloppslag, i stedet for å begynne å integrere. For, hva er det som er bevart, om vi går fra den transformasjonen her, x-verden til z-verden, hva er det som er det samme, uansett hvilken verden vi er i? Arealet, ja. Arealet her, ja, nå har jeg ikke greit å tegne det helt i proporsjonen, men det skulle ha vært sånn. Og arealet her, det er det samme, det er bevart. Det er bevart under transformasjonen fra x-verden til z-verden. Og det betyr at når vi skal finne en sannsynlighet her, så finnes det en tilhørende sannsynlighet her. Og det er det vi, gjør når vi gjør dette. Så da ser vi her at det her er den lengste oppgaven vi har, og da må vi standardisere. Og så blir det en minus hele tiden. Og hvis vi får negativt, sånn som her, det må vi også passe på. Hvis vi får negativt inn i her, minus 1,37, så må vi ta 1 minus. Og så her, hva
Hva er problemet her da? Du må være mindre enn, ja. Og hvorfor må det være mindre enn? Riktig, for at tabellen bare gir en oversikt på mindre enn. På positive, på mindre enn størrelse her nå. Så fordi at det her er bare mindre enn, det er bare en sånn mindre enn tabell. Vi kunne ha laget en dobbelt så stor tabell, men det er ikke noe vits. Så i stedet for en dobbelt så stor tabell, så har vi en ligning. I Z-verden, og for så vidt også i X-verden, men det er Z-verden som er interessant her. Når vi har et negativt argument, så er det samme som 1 minus det positive. Den som ikke har skrevet inn det eksplisitt i formelsamlingen på side 52, kan gjøre det her og nå. Men vi mener, har vi gjort det der før? Ja. Og var det akkurat den ligningen vi skrev inn, eller var det den tilsvarende G-ligningen vi skrev inn? Begge, ja. Så den av dere på side 54, S54, formel, samling. De som ikke har skrevet dette, gjør det her og nå. For det er to måter, hvis vi ser på dette her, det er to måter å få en ekstra ener på i forbindelse med normalisering. Og hvis vi for eksempel er i en sånn situasjon, hvilke to måter er det vi får en ener på? Jep. Så la meg si det hun sa, for det var helt riktig, og jeg tror ikke noen som hørte det, det er at hvis vi går fra større enn til mindre enn, da er det det jeg startet med å si i dag, at P av Z er større eller lik Z, pluss P av Z er mindre eller lik Z, er lik, hva må det være? Altså hvis vi er på et tall, så kan vi enten være større enn tallet eller mindre enn tallet. Det er hvor mange prosent sikkert? 100, altså 1. Og hvis vi da flytter den andre over på den siden der, da får vi 1 minus. Det er den ene måten å få 1 minus på, fordi at den der er feil retning. Den andre måten å få en enere på, er at hvis vi ender opp med et negativt argument, så gir det også 1 minus. Så det er de to måtene å få en 1 minus på. Og hvis vi ser her, så har vi fått to sånne 1 minuser. Altså, det har begge disse her har skjedd. Og i dette tilfellet så kansellerer de hverandre, altså tar livet av hverandre, disse to enere. Og vi står igjen bare med å finne et tabelloppslag for positive 1,37. To strekkende svaret er ferdig. Så dette her er den lengste oppgaven, vil jeg påstå. Vi kan få kanskje at denne omvendte tabelloppslaget er litt lenger, og det skal vi se på litt i neste time. Vi foreslår at vi tar oss et pause til to blank, og deretter så skal jeg si litt til, noen gode tips vil jeg si, i neste time, og så slipper dere løs med spørsmål.